jæklig kjekt. Mye kjekkere med en bil som blir bedre og bedre enn en ny som blir dårligere og dårligere. Ja, absolutt. Ja. En helt annen perspektiv på året. Ja. Jeg har det feil. Vi prøver å holde ut. Det ikke sånne situasjoner, eller finner ut hvem som holder ut hvem som ikke gjør det. Ja, det det, når vi spiller satt på sånne prøver. Så har du endret på den. Jeg går for at du la inn hans nummer på min, altså. Nei. Det er jo ikke så dumt å gjøre. Det ser sikkert. Har du 950 i 48 da? Ja. Ok, men da har jeg noen av ditt da. Ja. Hvorfor ringer du aldri til min andre? Liger du meg ikke? Det føles nesten litt som Conor O'Brien.